Helsekongressen i år har nettopp blitt avsluttet. Temaet var rusmiddel og helse. Flere sider av det man slåss med i Norge når det gjelder folkehelseperspektivet. Vi har besøk av Sten Magne Berglund fra Actis, og han fortalte litt om de tiltakene de holder på med for å vekke folk i landet til folkehelseperspektiv og ta vare på oss selv i den rusmiddelpress-situasjonen som vi på mange måter har kommet inn i. Ellers så snakket vi mye om hva man kan gjøre innenfor folkehelsearbeid, hva som er interessant, hva folk er opptatt av, og hva vi kan bidra med. Det er vel mye av det som har vært oppe denne gangen. Hovedtaler på helsekongressen denne gangen var John Sanchez, sammen med Sengone Claire. De kommer opprinnelig fra Holland. Selv han er jo sør-amerikaner, og hun har bodd mye av sitt liv nede i Australia. Han er psykolog og pastor. Hun jobber med barne- og ungdomsarbeid, og sammen så har de et fantastisk budskap om å utnytte de anledningene vi har til å ta vare på hverandre, barna våre spesielt, men alle sammen, ifra den vinkelen som de har.